Jeg heter Daniel Davidsen, og i motsetning til de andre her er jeg ganske ny. Jeg har vært her et år, kanskje medlem, og først nå tenkte jeg beste måte å engasjere seg og bare hive seg rett ut i det. Jeg ble vel mer det at jeg gikk litt lei at du måtte velge, hvis du skulle stemme i Norge, så måtte du velge ett parti, og så var det de for godt eller ondt. Det var samme folka som styrer med eldre og utenriks og finanssystemet vårt, og det synes ikke jeg var så greit. Jeg er veldig enig med Manuel i åpenhet. Jeg tenker at man skal beholde et personvern, men ellers så kan nesten alt publiseres på nettet. Veldig glad i Wikipediaen som er blitt opprettet. Synes godt den kunne vært oppdatert litt mer. Og tja, er det noen som har noen spørsmål til meg? Jeg kjenner deg ikke så på fylkeslaget ditt. Det blir Oslo. Jeg kommer på årsmøte, ikke si det, men aldri, jeg har ikke deltatt på noe før, men jeg... Jeg kommer fra fylkeburi, altså. Hva driver du med utenom piratpartiet? Jeg driver med svindel. Eller nærmere sent, jeg driver med forhindring og monitorering av svindel mot kreditbransjen og banker i Norge. Ja, betyr det. Så jeg driver med utvikling av systemer som skal både forhindre, eller ikke forhindre, men mer oppdage når svindel pågår. Men vi har et stort problem i Norge, og det er en stor vits i kreditverdenen i verden, er at vi er så rike i Norge at vi gidder ikke å svindle. Vi gidder ikke å stjele. Så det er ikke et så utbredt problem, men det blir større nå. Så, og så skal jeg begynne å studere igjen. Men, ja. Hæ? Ja. Yeah. Yes. Har vi da andre kandidater til sentralstyremedlem?